Jeg fikser litt. Du kunne ikke alle bare kjøre Volvo 240, liksom. Setter du på beltet der, så er det tyst, ikke sant? Du tar opp bakluka, så piper det. Og du skal ta att bakluka, så piper det. Setter du ikke på deg selene, så piper det. Og kjører litt over fartsgrensen, så piper det. Håndbrekket på. Skitt fiske. Skal jeg ha et utstyr? Den åpner ikke nå. Jeg fikser litt. Skitt fiske. Skitt fiske.